Vågsbygd skolemusikkorps på vei til Bergen, juni 1975. Humør og sang og glede var på topp. Første stopp var Reiersfossen i Setesdal. Her innførte vi et begrep som kaltes teknisk bil, demonstrert av Erling Augland og korpsets formann. Besøk i Bykle kirke, en av landets minste kirker, ble det også tid til. En herlig utsikt langs veien. Det var faktisk snø i luften. Isen lå på vannet, og snøen i fjellet. Og her er vi da på ferja fra Kinsarvik til Kvandal. Og venter på at bussen skal forlate ferja. Humøret var fremdeles på topp, og sang og gleden var det heller ikke noe å si. Her maks av en del av korpsene fra Haukedalen skole. Vi skulle herfra gå til Tertneshallen, hvor stevnet skulle avholdes. Korpsets fremførelse av sitt særnummer ble en stor suksess. Vågsbygd skolemusikkorps står her oppstilt for den samlede bergenspresse for fotografering. Det var ikke bare unge mennesker som fikk nyte godt av korpsets musikk. Her gleder de sine venner på et gamlehjem i nærheten av vår forlegning på Melkeplassen.
Så var det sightseeing og shopping i Bergen. De gule luene ble et markert trekk i bybildet. Det berømte fisketorvet kunne vi selvfølgelig ikke unngå å komme i nærheten av. Og her har vi en del av våre musikanter samlet på Tyskebryggen. Så var det et av turens store høydepunkter, besøk i akvariet. En stor suksess for musikkorpset. Konsert i musikkpaviljongen i Byparken i Bergen. Og publikum visste å sette pris på god musikk. Den har ikke vært i Bergen som ikke har vært på Fløyfjellet. I sannhet byen mellom de 7 fjell. Hva er en bergenstur uten besøk på Trollhaugen? Her spiller korpset sin konsert ved gravstedet til Nina og Edvard Grieg. Det var kanskje ikke så vellykket, herr dirigent. Og her er vi på besøk på Nybø skole. Besøket ble innledet med en fotballkamp som vi tapte hederlig 1-0. Antrekket var det heller ikke noe å si på. Og turen tilbake igjen startet i et herlig vær. Vi stoppet ved Steinsdalsfossen.
Det er ikke alle steder man kan gå inn i en foss uten å bli våt, men det kunne vi gjøre her. Et stykke vakkert norsk natur, Uvdal. Og her er vi ved Vøringsfossen. Legg merke til regnbuen. Den er alltid til stede i solskinn. Så var det vinter igjen, og det var ikke til å unngå at snøen fremkalte det verste hos musikantene. Det går ut over noen. Og her besøker vi Uvdal stavkirke, en kirke fra 1100-tallet. Så skuer vi ut over en av våre vakreste daler, nemlig Numedalen. Etter en velsmakende avslutningsmiddag på Strand hotell i Telemark, slapper korpsets medlemmer av i den herlige parken utenfor hotellet. Og så er vi hjemme igjen. Hver finner sin bagasje. Og vi avslutter vår lille rundtur med et glimt av en travelt opptatt sjef. Mange takk for turen.